I dag så vi på tur opp på Mellomkollen og Midtkollen. Og vi har gått fra Øvre Vaggestein, rett ved Skar, og oppover hit. Raske føtter for alle som kan gå rimelig raskt, men ikke jogge. Fordi en kommer ut, og fordi en får litt frisk luft og treffer en del mennesker som en vanligvis ikke treffer.